Du verden, her var det fint! Altså, jeg var ikke klar over at det var så stort, da. Og så fin beliggenhet. Ja, helt fantastisk. Ved sjøen der nede. Vi skal få oppleve mye I dag, tror jeg. Jeg blir oppriktig stolt av å betale kontingenten til Redningsselskapet når jeg kommer hit. Og her står jammen I meg Mikke Corneliussen. Hei, Mikke. Hei! Takk for invitasjonen. Du, bare hyggelig. Velkommen til Noatun. Takk for det, og for et fantastisk sted å bli ønsket velkommen til. Det også den dagen. Kjempefint. Her det mye som har gått rett. Ja, det det. Ja. Vi snakker Nord-Europas største sjøsikkerhetssenter, og dere skal få en flott omvisning her I dag. Ja, det gleder vi oss til. Her har vi nye hovedkontoret til Redningsselskapet. Ja. Vi hadde jo hovedkontor på Lysaker tidligere, men nå har vi flyttet all til Horten. Ja. Så har vi den gamle delen her, som kundesenteret satt på tidligere. Ja. Nå det konferansesenter, restaurant, og mulighet for å bestille eksterne kurs. Ja. og Hvor så mange videre. mennesker jobber da her? 120 stykker vi på kontoret. Riktig. Og nede ved vannet så har dere til opplæring, og dere har til besøk, og dere har... Sjøredningsskolen kjører vi eksterne kurs, Color Line, 330, så det veldig mange som på kurs her. Og så har vi også alle våre interne kurs. Så når du frivillig I Redningsselskapet som matros, bestmann, eller nå heter det nestkommanderende og båtfører, så kommer du til Noatun og tar all kursing din her da. Jeg gleder meg som en liten gutt, som en stor gutt. Ja. Vi går inn. Det blir gøy. Hei, Steffen. Hei, hyggelig. Takk for invitasjonen. Jo, så hyggelig å ha dere her. Dere nå I kjelleren vår på Noatun, hvor vi har samlet alle simulatorene vi bruker til trening, både internt, eksternt, større skip, mindre skip, hurtiggående skip. Så her har vi mye snacks for de som liker sånt. Så både frivillige og fast mannskap her da. Og så har vi også en del kommersielle kurs, som hurtigbåtkurs for eksempel. Alle som jobber på en hurtigbåt I Norge må ha et hurtigbåtkurs hvis de har sin naturlige posisjon på bro. Så da trener vi de I simulator for å få de samtrent. Forstå situasjoner, identifisere når ting på tur til å skje. Hvilke ting skal vi se etter for å skjønne at nå vi ikke der vi skal være. Mindset, den type ting ikke som det skal være. For å identifisere situasjoner som kan oppstå. Her inne så har vi en brannledelsessimulator. Der rommet der på en måte broa. Der samler man ledelsen på et skip. Og så skal de lede resten av organisasjonen I en hendelse. Så det klasserommet her bruker vi jo I all hovedsak til de fleste av våre kurs som går I simulatoren. Hvor du har VHF, som det man bruker når man nærme land. Og så har du MFHF, Inmarsat, som satellittsystem som man bruker når man lenger fra land. Sånn at uansett hvor man I verden, så skal man ha utstyr som tilpasset den posisjonen man I da. Her da et instruktørrom, så det her da har vi sett når vi styrer simulatoren. Så her kjører vi øvelsen fra på alle broene, både brann- og hurtigbåtsimulator. Så her har vi oversikt over hva som skjer ute på broen, og den skjermen som svart der, så har vi kamera og mikrofon inne på broen. Så vi kan følge med på en situasjon, og så kan vi sitte og lytte og se på hvordan reaksjonsmønster hvordan de prater når ting skjer, og så kan vi få med oss hele situasjonen her I forhold til evaluering etterpå. Wow. Så hvis du har lyst, så kan du sette deg I den stolen. Kan jeg det? Ja. Blir drømmen oppfylt nå? Ja, nå blir drømmen oppfylt. Her ute. Så vi har 3 simulatorbroer her I anlegget. Vi har den her som den største, og så har vi 2 videre inn I gangen som bitte litt mindre da. Ja. Styresystem, manuell styring, og så vi sånn.
Du ser at nå har du en rorordre på 4, og du tørner ganske godt. Ja. Og fartøyet du nå styrer, det er da en Petter Sigersund-klasse. Det er den minste redningsskøyta vi har, som er fast bemannet. Ja. Er det vannjet? Så det er vannjet, ja. Ja. Det er det. Den har en toppfart her på 40 knop. Er det bevegelse i rommet, eller er det bare skjermene? Nei, det er bare skjermene. Du føler at du... Og det er veldig kunstig. Det er litt sånn, hvis du har vært på havet over lengre tid, så setter du gjerne litt støttebein når du kommer på land. Sant? Ja. Så det blir litt motsatt effekt her da. Ja. Så her trener vi, rett og slett, stort sett med bruk av den skøyta her. Den har høy fart, det gjør at ting skjer fort, og de må handle raskt når ting oppstår. Ja. Og så må de jo bedømme da hva som er sikker fart til enhver tid. Så hvis du har lyst til å prøve å trykke på knappene, så er du hjertelig velkommen til det. Ja. Da har du den stikka der. Ja, det er den gir du styring. rorkommando med, og da Ja. kan du bare ta 111, så ser du at den gjør sånn. Og så Ja, hvor har du mange- Den går 1 grad per... en grad per klikk. Ja, ikke sant? Så det funker greit. Ja. Og i tillegg så har du 2 knapper under hånda di nå, så det står babord og styrbord på. Ja. Og de er hardt styrbord, hardt babord. Ja, så hvis så det jeg er rolig trykker- bordet. Så du kan prøve å trykke inn og så holde inne. Ja. Ja, riktig. Så da går det litt fort. Og da føles det faktisk som om stolen også... Ja. Og hvilken hastighet går vi i nå? Nå er du oppe i 40 knop. Ja, se der. Det er såpass. Hvordan vil følelsen være hvis du ikke helt klarer å styre båten, og du går mot land, og det har kilt seg? Kan man prøve det? Ja, vær så god. Gå mot land. Treffer du land, så smeller det. Nei, jeg vil ikke. Jeg vil ikke. Der. Oi, oi. Ja, Så der står dere. skjønner jeg den, ja. Så nå skal jeg hjelpe dere litt. Så det forsvinner i noen sekunder, og så er vi snart tilbake. Men er det sånn nå at systemet må nullstilles fordi at man... Ja, han må sette det ut på vannet igjen. Ja, ikke sant? Nå kommer redningsskøyta og hjelper Ja. redningsskøyta. Ikke sant? Nå er du ute på Da er igjen. vi på'n igjen. Klarer dere å se hvor Er dere vi på Vestlandet, Steffen, eller? Ja, nå er vi i vest, ja. Er det... Å, det er et cruiseskip. Det er ikke... Jeg kjenner ikke igjen Bergen, men... Er du sikker på det? Er det inn i... Ja. Ja, det er Bergen. Du bare holder kurs og fart, så skal jeg sette på litt mer lys. Oi. Kurs og fart, ja. 35 knop inn på bryggen i Bergen. Det føles ikke helt riktig det heller, men... Jeg er klar med tøv. Men... Ja, jeg ser jo nå at det grønne der borte er for cruiseskipet, ja. Oi, der kom uværet, ja. Nå er bergensvær også. Nå har jeg vært ulydig, for du sa behold kurs, men jeg har... Er det faktisk sånn det ser ut når man kommer inn? Ja. Ja, det er ganske likt. Jøss, har vi vært i Bergen i Det dag? er fint i da? Bergen, ja. Sånn. Dette var utrolig gøy. Og så har man jo lyskaster. Ja. Hvis man ønsker å trene søk i mørket. Ja. Og vi har muligheten for kikkert der oppe, Oi. så man kan se rundt seg. Og så hvis dere vil, så kan dere jo få lov til å smake på litt mer sjø da. Ja. Dere tør det? Ja. Veldig gjerne. Det må vel komme noe torden og lyn snart. Og der kommer Sea King nå, eller det heter vel ikke det lenger. Jeg skal ikke kjøre på han, da. Jeg får ikke noe beskjed på radioen, så jeg vet ikke hva han vil. Og der kommer regnet. Nå ser vi snart ikke land heller. Og der kommer snøen. Nå er vi i Bergen, altså. Hva er høyde på, eller bølgehøyden her nå, da? Nei, nå har dere ca. 30 knops vind nå. 30 knops vind, Så ja. det her er jo sånn som sjøen vil ha bygget seg opp over tid med den vinden. Ja, den kom brått. Ja, nå kom den litt brått. Er det lynavledere på disse redningsskøytene, eller? Ja. Ja, det er det. Ja. Det som også er litt interessant, er for når vi sitter her inne på kurs, ikke sant? Ja. Så legger de plutselig inn at det kommer et annet skip fra styrbord side, kanskje. Ja, Ikke ja. sant? Ja. Så vi må passe på det. Så det å holde utsikt og Ja. jobbe kanskje spesielt da, med kommunikasjonen der inne, Ja. er jo liksom det som gjør oss bedre. Ja. Rormann gjør egentlig ingenting, bortsett før navigatør har fortalt ham hva han får lov til å Ja, gjøre. ikke sant, ikke sant. Der ser du, Hans Christian. Nå vet du hvem som er sjef hos oss. Jeg som sitter med fingeren i kortet. Ja.
Jeg bruker jo fortsatt sjøkart. For Ja, jeg du vil gjør det, vite men hvor altså, vi skal jo også verifisere i papirkart og sånt også. Se her, vet du. Nede her, ja. begynner å gynge nå. Kan man legge til? Ja, du kan gå inn til. Nå er det sånn, vi må stort sett gjøre klart for at du skal kunne legge til. Og da kan man sette over tampene og sånt også, så man faktisk setter fast. Ja. Det skal sies at akkurat sånn navigering til kai med de her små båtene, det er en av de tingene vi bruker veldig lite tid på. Ja, ja. Men i simulatorer der man kjører større båter, så er det ofte mer relevant. Ja. Vi ga opp. Ja, ja. Og avstander er litt vanskelig å... Ja, det Hvordan det går bak her nå har jeg jo liksom ikke noe følelse. Det er en vanesak, sånn at nå har dere vært her i 20 minutter kanskje. Ja. Og når vi har kurs, så bruker vi time, halvannet på at vi skal få lov til å bare bli kjent på simulatoren. Ja. Det var veldig, veldig gøy. Hvordan avslutter man en båttur her hvis man ikke legger til? Det er en av mange fordeler med en simulator, det er bare å trykke pause og gå. Ikke sant? Tusen takk for at jeg fikk prøve dette. Det har vært en drøm. Skulle bare mangle. Det er bare å komme tilbake. Hvor mange er innom og har kurs her i løpet av et år, tror du? Si at vi har kanskje vi har 150 frivillige på helgekurs i løpet av et år. Og så har vi sikkert av våre fast sjøansatte, så skal vi ha ca. 80. Og så er det jo eksterne i tillegg da. Det er 3 etasjer på hovedkontoret her. Noenlunde likt i hver etasje. En del annerledes i første etasje, som jeg skal vise dere. Blant annet den situasjonsrommet og Redningsselskapets assistansetelefon, da 0716. Det aller helligste, situasjonsrommet. God dag, god dag. Hei. Se her, ja. Hei, Hans Christian. Kristian. Kristian, beredskapssjef i situasjonsrommet, vet du det? Ja, situasjonsrommet, operasjonsrommet. Operasjonsrommet. Hva skjer her? Her prøver vi så godt vi kan i hvert fall holde oversikten over det som Redningsselskapet driver med. Ja. På tavlen bak oss her så ser vi en oversikt over statusen til skøytene våre. På venstre siden her oppe så har vi de fast ansatte skøytene våre, og så har vi de frivillige skøytene våre. Og så hvis de er grønn, så er de tilgjengelige med en gang. Hvis de er gul, så er de på oppdrag, og hvis de er rød, så er det noe som gjør at ikke de er tilgjengelig akkurat nå. Hva er den viktigste oppgaven din, i tillegg til å ha oversikt over status på hver båt? Ja. Jeg er jo ansvarlig for helheten av beredskapen til Redningsselskapet, og overser de 52 stasjonene som vi har på de faste frivillige. Så min jobb er å sørge for at Redningsselskapet er der vi skal være, at vi er riktig plassert, legge til rette for at mannskapene våre, både på de faste og de frivillige skøytene, har det de trenger, riktig opplæring, og så er det opp til de der ute som skal jobbe. Så har jeg beredskapsvakttelefon nå. Og den må besvares? Ja, den må jeg jo ta. Ja. Så bra. Beredskap til Kristian. Så har jeg også det operasjonelle ansvaret for beredskapen deres, men jeg har også det strategiske ansvaret for utviklingen videre fremover. Og der jobber jeg tett sammen med mannskapet vår ute på skøytene. Ja. Prøver å forstå hva samfunnet trenger fra Redningsselskapet. Vi løser 80% av alle søk- og redningsoppdragene langs kysten i løpet av et år. Cirka 800 av de rykker vi ut på. Totalt så har vi nesten 10 000 oppdrag i år, sånn grand total som vi er med på. Ja. Så det er viktig at vi sørger for at Redningsselskapet er der de skal være, og at de rundt oss forstår viktigheten og posisjonen til at vi har en god sjøsikkerhet i Norge. Hvordan er sånne som oss for tiden? Er fritidsbåtførerne inne i en god periode, eller er det mye grums nå? I den grad det er noe grums, så er det gjerne i forbindelse med sjøsettingen første gang etter vinteren er ferdig. Du skal inn i vårsesongen. Ja. Og da pleier det alltid å være en sånn standardoppdrag. Sant? Det er tette dieselfiltere, vann i diesel, det kan være noen enkle sånne småbranner på grunn av litt dårlig vedlikehold. Men sånn, generelt sett så er fritidsbåtflåten i god stand, og de aller fleste gjør det de skal gjøre for å ta vare på båten sin og seg selv. Altså. Jeg tenker jo sånn i utgangspunktet at de aller fleste vet det de skal gjøre, men er det noe som er viktig, så er det å se opp og ut. Veldig mange blir litt festet ned i duppedingsene sine. Jeg tenker at så lenge jeg er sikker på at kartplotteren viser der jeg er,
så går jeg ikke på noe. Men det viktigste er å se opp og ut, bruke flyteplagg, og så selvfølgelig sjekke vær og vind før man går ut på, i hvert fall på lengre tur. Det var veldig hyggelig å få se arbeidsplassen din. Takk skal du ha. Og så har jeg noe kjempegøy med deg. For jeg har jo hatt et forhold til deg, og sikkert en tidligere makker av deg tidligere. Så vi kunne fått en liten trall på den sangen som vi alle kjenner. Så når han kom inn her, så bare, dette gleder jeg meg til. Er det mulig å få en liten en? Ja, hva tenker du? Altså, det var ikke min skyld? Ja. Altså, da må du være med, da. Ja. Du må begynne, faktisk. La aldri deg sjekke deg, den som sier nei, sier det bare som det er. Det er til et besvær. Kjempebra. Det var hyggelig. Så koselig. Tusen takk. Vi må henge på Mikke er effektiv. Det er veldig bra. Det er beste jeg vet. Nå er vi inne på Redningsselskapets assistansetelefon. Nå har vi VHF-en i bakgrunnen her. Vi er bemannet her for NOAH-turen fra 27. april til 1. september. Utover det så er det naturligvis også mulig å kontakte 02016, men da blir de telefonsamtalene svart ut av Kystradioen i Stavanger og i Bodø. Ja, riktig. Ja. Så vi har delt opp sånn som vaktsjef sitter her, og vi har kontroll også med nødnettkommunikasjon med alle redningsskøytene. Og så, nå så sitter vi i et arbeidsverktøy som heter Samvirke først. I det arbeidsverktøyet der sitter også hovedredningssentralen og Kystradioen. Så vi jobber i et felles system fremover, og fra neste år så vil hovedredningssentralen også sitte i det samme systemet. Fra 27. april til 1. september i fjor så fikk vi nærmere 8.500 samtaler inn hit. Cirka 10% av de samtalene der, de ender opp som en nødhenvendelse. Og da tar jeg og setter opp en konferansesamtale med redningsleder på hovedredningssentralen i Stavanger, eller i Bodø. Og så blir det da hovedredningssentralen som tar over det oppdraget i etterkant. Tiden fra det at du har ringt inn til oss, til vi har en enhet som er ute og hjelper og bistår deg, den er mye kortere. Og det er klart at jeg sitter jo da og har kontroll på alle disse her 59 redningsskøytene som vi har, ikke sant? Og videre sender alt av oppdrag til de herifra da. Og er det sånn at det er veldig mye å gjøre, altså sånn typisk som juli i fjor, da kunne vi ha rundt 250 samtaler inn på en dag, da er vi nødt til å sitte 4 stykker der. Er du i nød i Norge, så skal du ringe 112. Det er 112 som er nødnummeret også på sjøen i Norge. Ja. Men da er det 112 som svarer, og så setter de over til dere? Da setter de over til hovedredningssentralen. Ja, ok. Ja, det gjør de. Jeg heter Lilla. Gisle. Hei, Gisle. Hyggelig. Tenke seg til at vi skal få lov til dette. Ja. Det er utrolig lekre båter da. De har jo altså... En ting er at det er funksjonelt, men designmessig så er det veldig tøft. Jo, det er vel det. God dag. Hei. Hans Christian. Ian. Hyggelig, Stian. Hei sann. Hei sann. Jan Olaf. Jan Olaf. Hva sier dere om fritidsbåtbrukerne, for det er jo dem vi representerer nå når sesongen kommer? Husk på å ta litt service her før jeg setter båten på sjøen, så ordner det meste seg. Det er mange som utsetter servicen til jeg skal på sjøen. Det er litt feil. Så er det så klassisk på denne tiden av året, så er det kjøp og salg av båter. Så kjøper de en båt, og så er ikke servicen tatt, og så skal de forlatte den, og så stopper den. En annen klassiker jeg vil se det er at folk kjøper båter, og så tenker de, nei, vi skal melde oss inn når vi kommer hjem. Du kjøper ikke bil, og så melder du forsikringen når du kommer hjem. Du må ha forsikring på den først. Så ordne forsikring og medlemskap før du reiser. Så kan det bli dyrt. Og hvordan er vi med flytteplagg for tiden? For det går vel litt opp og ned?
Der jo alltid forbedringspotensial. Og til de som sier at ja, men hvorfor bruker dere redningsvest inne i båten? Det får vi ofte høre. Hva skal vi svare da? Da svarer du det at det ikke alltid du som er problemet. Det kan være han der, vi bruker å si at det er han der osloværingen som kommer og kjører med si 190 den, og ikke er helt oversiktet. Det er ikke alltid det selv det går utover, eller det selv det går på. Ja. Det er andre også. Du er jo på det setebelte for at ja, igjen sammenlignet med bilen. Ja. Når er det kjekkest å være dere? Hele året. Alltid kjekk. Ja. Er det noe slags vær som dere gruer dere litt for å dra ut i? Gruer da, men det er jo litt sånn, vi har jo begrensninger vi også da. Her er det vel egentlig at mannskapet stopper før båten tåler det. Men det er alltid det at vi kan prøve da, men er det for mye så snur vi. Vi skal tenke på egen sikkerhet også. Ja, bra. Selv om vi klarer å komme ut en havarist i 4-5 meter sjø, så er det ikke sikkert vi får gjort noe. Nei. Da er vi brukelig der ute. Ja. Trygghet er vel det at båten tåler mer enn hva vi gjør. Ja, det har jeg forstått. Så det er vel det verktøy vi har, det må vi stole på. Ja. Så må vi ta vare på det. Når dere beveger dere rundt på båten, så er det jo ikke noe rekke foran her. Går dere med sikkerhetslinjer, eller hva? Ja, hvis det er veldig dårlig vær, så har vi sikkerhetslinjer her og kan sette oss fast i, og den går rundt hele båten. Ja. Har du noen gang fått motorstopp mens dere har vært på oppdrag? Tenker jeg. Nei. Så dere har gjort servicen? Jeg har vært med på en gang, Ja? men det var ikke motoren som stoppet. Ok. Da fikk vi tau i vannjeten som gjorde at motoren stoppet. Ja. Okay. Men da hadde vi en til å jobbe med, sånn at det skal mye til for at begge motorene stopper. Ja, ikke sant. Når ene motoren er stoppet, så får vi kanskje maks 10 knop. Og begge går, så har vi 5-36 knop, så det er bra forskjell. Det høres ut som du kommer fra litt nordover i landet. Nordfra, ja. Lofoten. Er det ikke mye gøyere å kjøre litt båt der oppe enn her? Jeg har vært der oppe. Ja. Jeg startet mer eller mindre der oppe før jeg kom hit. Så du har godt rusta. Du har god erfaring. Jeg har nesten 30 år til sjøs. Ja, så bra. Er det den vi skal kjøre? Den skal dere ut. Så utrolig kult. Ja, det er kult. Oh my god. Så vi kjører, Gisle tar dere med ut til Bastøya. Ja. Dette funker jo best på is. Ja. Og snø. Ja. Stikkfort til å kjøre på vannet. Dette er Annerledes. ja, det funker, men det er ikke noe. Det er bedre å kjøre båt. Ja. Men dere får en liten opplevelse. Ja, det er av hvordan fantastisk. fungerer i Dere får en vannet. ganske Ja. spesiell følelse når dere kommer inn på fjæra der og hiver oppå noen steiner opp på land. Jeg skal blåse dere opp på land og på Bastøya, kan vi kjøre på stranda. Hvis du bare slipper meg løs når jeg har fått løfta den etterpå, så blir det good, det. Yes. Har Ok, dere good? trenger? Kom noen bord. Takk for det. Riktig å kalle dette fartøyet en luftputebåt. Eller svever. Vi liker å kalle det svever. Men ja, Svever. Ja. Da skal jeg for første gang i mitt liv gå ombord i en svever. I verden. Det er godt. Se her, ja. Intimt inni her. Det er rett og slett sånn ratt, ja. Det er jo som en Sykkelratt, ja. Så hvis dere prøver å sette dere sånn noenlunde, sånn Ja. at vi får sånn leikevekt, og så tar dere hvert deres headset. Se her, ja. Ny. Lili. Oi, nå skal det bli action her. Se her, ja. Oi, oi, oi. Er vi klare? Vi er klare. Og eneste måten å stoppe dette på, det er å når vi gjør sånn nå, stopper vi ikke, altså med bremser. Det er å skru rundt 180 grader, og så ta tilbake igjen.
Er du på VHF, eller? Ja. Ja. Nei, men det... Ja, ja. Du kan kjøre også nå, ja. Dette er tøft, altså. Hvis du får du tak i den luka der. Det er en sånn snor der, tror jeg, du kan dra i. Du bare drar jo litt inntil bare sånn. Nå drar de til Skagen. Pass på utstyret. Askes. Mye dyrt utstyr her. Tusen takk for turen, Gisle. Det var helt overlegent. Vi synes det er morsomt, vi også. Ja, det håper jeg virkelig. Kan jeg legge sommerferien her, og så bare gjøre det hver dag? Ja, ikke sant? Kanskje ikke helt tiltenkt min aldersgruppe, eller? Ja, det tror jeg også. Og jeg så at dere fikk opp en hastighet der også. Ja. Nei, det var jo bånn spiker, det. Helt typisk Lilly. Litt fart og spenning. Ja. Jeg har aldri testet hvordan en sånn redningsvest funker, Nei? og når du faller i vannet. Ja. Så jeg tenkte jeg skulle gjøre det nå. Ja, men supert. Var på skrittstroppen, ja. Trenger vi bare Ja. den våt. Er det stige her? Skal du komme opp igjen? Vi drar opp. Armen opp og sånn, så... Håper den virker nå. Der var den. I vannet, redningsvesttest. Funka på. Der i gang. Ja. Det var i tide, det. Hvordan er badetemperaturen da? Den merker du ikke noe til? Den er 4-5 grader. Jeg lover deg. Du vil ha de stroppene testet. Spesielt hvis du blir bevisstløs. Ja, ikke sant. Men flytevest, du vil jo ha like mye på hver side som disse her. Neste punkt på programmet på vår drømmedag på Noatun er et besøk hos Anders. Hei, Anders. Hei.
Hyggelig å få komme til deg. Velkommen. Hva skal vi nå? Du, nå skal vi bade. Oi. Innendørs. Ja. Neida, nå vi jo på Noatun og står foran Krofthallen, som svømmebassenget vårt, rett og slett. Det sto ferdig for 3 år siden. Og navnet Krofthallen kommer jo fra en holme i Bamble som heter Kroftholmen. Og den eide Redningsselskapet. Men den solgte vi til fylkeskommunen, og så de midlene brukt inn i svømmehallen. Jeg vil bruke ordet vanvittig treningsarena, som dere skal få vitne til. Jeg gleder meg. Veldig bra. Hive oss ut i det, bokstavelig talt, eller hive Lilly ut i det. Ja, det. Eller påse ut i det, vet ikke. Vi får se. Green lime, you know I'm chasing sunlight to get me wasted on ya. Got me wasted on ya. Ice cream, my brain is freezing. Ja, den var det snø. Du hadde den? Her har vi jo en livflåte. Ferdig oppblåst, 12-persons livflåte. Det jo den vanligste typen som kommer i den tønna, ikke sant? Det dere skal, at dere skal opp på 4 meter. Skal dere hoppe i vannet, svømme bort til flåta og klatre opp. Hvis dere ser på siden av flåten, ser dere en pil. Pilen peker mot inngangen. Nå skal dere gå inn på denne siden av flåta. Når dere skal gå ut av den etterpå, skal dere gå ut på andre siden av flåta. Ved inngangen der, så ser dere at ut av åpningen så henger en hvit taustige. Den skal dere benytte for å komme dere opp i. Det noen teknikker for å få til det. Jeg har litt lyst til at dere bare skal prøve selv, rett og slett. Og så kan vi heller ta en hvis det ikke går. Men jeg tror dere kommer til å takle det veldig fint. Når dere gjør dette, så kommer vi til å ha mer realistiske forhold enn det dere ser her nå. Det kommer til å være bølger, det kommer til å være regn, det kommer til å være vind, og det kommer til å være vesentlig mørkere. Mer sånn, se for dere en sen høstkveld, hvor alt går gærent. Dere skal ha på dere en redningsvest. Dette en redningsvest som godkjent for helårsbruk, og den du vil finne på alt av båter og skip i Norge som driver med passasjertransport på helårsbasis. Den har armer som skal gi beskyttelse til armhulene. Den har hette for å minske varmetapet fra hodet. Og så har den en beverhale som skal minske varmetapet fra lysken. Sånn at med en sånn type vest så kan man forvente at overlevelsessannsynligheten mer enn dobles. I tillegg så den jo veldig synlig med klassiske redningsvestfargen, reflekser, det fløyte her, og det også et lys som løses i kontakt med vann. Så skal vi ha en øvelse hvor dere skal ta av dere vesten i vannet, og så ta den på igjen i vannet. Høres det greit ut? Noen spørsmål? Kommer jeg til å overleve? Selvfølgelig. Nå det vakte fra MMI her, så vi... Ja. Fantastisk. Ja, for det har jeg aldri gjort i hele mitt liv, å hoppe i vannet. Og i hvert fall ikke fra 4 meter. Et lite tips. Når du står på kanten der oppe, se rett fram. Ikke se ned, se rett fram. Så tar du bare et skritt utenfor. Bare pass på å ta det langt nok. Det skrittet. Og den skal... Ja, du kan, hvis du vil, så kan du legge den opp sånn. Men det den spenna som skal festes. Ja, riktig der. Så for at dette skal bli så behagelig som mulig, hold armene her i halsen, og så klemmer dere kragen nedover. Ok. Så ikke den kommer opp sånn. Ja. Så hold det grepet helt til du i vannet. Når dere skal svømme til flåta, svøm på ryggen. Ja. Oi. Skal du gjøre noen tips på hvordan de kommer seg egentlig Nei. til flåten? Nei, Nå jeg veldig ukomfortabel. Ja.
Det går bra. Da kan dere følge Mikke opp, og så gir jeg et klarsignal. Ja. Hvis du venter litt, Lili, så skal jeg få gi dere en forklaring først. Nå kommer bølgene også til å roe seg helt ned, så blir det litt lettere etter hvert. Tøft? Ja. Nei, men det er kult. Nei, og det er... Men det er litt sånn, ja, jeg kunne gitt dere nå en detaljert innføring i beste teknikk og så videre, men det er glemt før du er der. Så derfor tenkte jeg, finne ut av det. Man løser det. Og sånn er det litt i det virkelige livet også. Det er bra. Da kan du ta av deg vesten. Du tok halvannen. Det er ikke det bra da? Jo, det er bedre enn å gjøre som hele kroppen sa. Ja.
Så hvis du gjør sånn som Lilly har gjort, og så legger du vesten sånn. Ja, for sånn handler det hvis du kaster den ut. Det er akkurat sånn du skal gjøre det. Så tar du tak i den halen og får den mellom beina. Liksom plutselig fatt i den. Yes. Jeg var lykkelig for det. Og så prøver du nå å ta, mens du holder i den, så tar du en arm inn. Så bytter du, ja. Helt riktig. Sånn på den måten. Nå kommer jo clouet, for nå er du nødt til å legge deg bakover. I utgangspunktet, nå kan dere stå da, så det er litt juks, men da er det borrelåsen først, uten å miste tak i den halen. Da var det sånn. Og så sånn. Helt riktig. Der, og så blir det båten. Hetta! Her strøk jeg. Tekk sammen. So close. Om du nå ser en flåte, så er det i hvert fall ikke helt ukjent. Nei. Bra jobba. Da kan dere få lov til å komme opp igjen. Da er vi for så vidt ferdige her oppe. Vi skal bare ta opp flåta. Så dere kan få lov til å skifte igjen. Tusen Jo, takk bare for hyggelig. en opplevelse som Jo, bare hyggelig. Du, Ja. det var bra jobba. Ja, det var veldig feigt. Det var ikke feigt i det hele tatt, for du gjorde det. Hva var det det skulle vært? 4 meter? Og så 12. Så gikk du ned til 8. jeg gikk ned til 1,5. 2. Nei, du er snill. Men jeg gjorde det fordi jeg følte at jeg skyldte deg det. Vi som er ute i sånne forhold så mye. Og hadde jeg sagt der, nei det gjør jeg ikke i det hele tatt, så tror jeg kanskje ikke jeg kunne møtt deg på brygga og sagt at vi stikker ut da, i 27. februar på kveldstid. Nei. Så det var derfor, pluss dette løftet fra Mikke om mestringsfølelse etterpå. Så jeg er ikke noe kandidat for 71 grader nord, men jeg har gjort en gledens dag hos Redningsselskapet på Noatun, og det er mye bedre. Ja, jeg tenker at du er godkjent kaptein på TN nå. Takk. Hilsen HMS-avdelingen. Ja, det er bra. Det er alltid godt å ha orden på det. Ja. Da fyller du ut det skjemaet og Jeg fyller setter i ut. permen. Ja, Ja. det er bra. Takk. Lilly, det begynner å nærme seg at vi må si takk for oss. Det var litt dumt, for nå har jeg fått et nytt sånn favorittsted. I Ja, stedet for ikke sant? Liseberg, Ja. så lurer jeg på om jeg skal være her. Ja, drømmedag på Noatun. Ja. Anders, tusen takk for at vi fikk lov til å komme til deg. Jo, Jeg har bare Veldig hyggelig. et spørsmål jeg nå, som kanskje noen som ser på tenker. Her er det så flott. Er det kontingenten som dekker alt det flotte her? Nei, det er ikke direkte medlemskontingenten som betaler for RS Noatun. RS Noatun er jo bygd i 2 byggetrinn. Det første sto ferdig i 2017. Det andre det sto ferdig i 2023. Så her har det vært vel overveid tenkning om hva man skal bygge og hva som er behovene. Og finansieringsmodellen her er at alt er lånefinansiert. Og at vi betjener det lånet med leieinntekter. Og da er vi 3 selskaper som er her nede. Det ene er selvfølgelig Redningsselskapet, som er moderselskapet. Og så er det RS Sjøredningsskolen, som driver da med kurs til det profesjonelle markedet, offshore-kurs og så videre. Og så er det RS Noatun. Og vi 3, vi deler på den regninga. RS Noatun, vi har jo i oppgave å leie ut dette senteret sin restkapasitet. Det være seg konferanse. Vi har jo 50 hotellrom her. De ligger åpne for alle, men også for våre kursgjester. Og vi har en restaurant som tar 260 mennesker. Og den kapasiteten, den leier vi ut. Overskuddet vårt, det går rett tilbake til Redningsselskapet. Så det er sånn vi har valgt å finansiere dette. I tillegg så har vi også fått noen donasjoner. Og rett bak meg nå, så har vi hotellet, det heter Hans Herman Horns hus, og er da delvis sponset av stiftelsen Hans Herman Horn. Så vi har jo fått litt drahjelp her også, i tillegg til Horten kommune, da, som synes det er veldig hyggelig å ha oss her, og som også synes det har vært moro at vi etablerer oss på denne måten. Ja. Og så er det en del som tenker at det sikkert er veldig mye over statsbudsjettet dette her. Ja, det hadde vært så vel. Det er ikke det. Cirka 15% av Redningsselskapets inntekter kommer fra staten. Og sett da opp imot 75% av alle sjørelaterte hendelser, så er det en liten andel som staten betaler. Største andelen, det er Norsk Tipping. Vi har en god andel av grasrotandelen. Og så er det selvfølgelig medlemsavgiftene som går med på å dekke driften. Og det er jo klart at vi har bygget et stort og flott senter her, som er kanskje Nord-Europas største sjøsikkerhetssenter. Men
vår oppgave jo først og fremst å være der ute, på sjøen, berge liv, berge verdier. Og det det som formålet, uavhengig av senter og det som så det pengene skal gå til. Men vi må ha et sted å trene også. Ja. Tusen takk for oss, det var veldig hyggelig. Og veldig opplevelsesrikt. Så bra. Allting har en ende, et tøv har to, det noen som sier. Ja. Ja, dette besøket her ved veis ende nå, og kjære vaktsjef Mikke, tusen takk. Du bare hyggelig. Det har vært kjempekoselig å ha dere på besøk, altså. For en opplevelse, og du flyttet grensene mine 1,5 meter i dag. Ja. Det blir jeg gjerne med på å gjøre igjen også. Ja, men herlig, da tar vi, hva blir det da? 4-meteren neste gang? Da blir det 4 meter neste gang, ja. Ja. Så håper jeg vi ses til sjøs. Ikke det at jeg håper at vi trenger assistanse, men vi det viktigste at dere vet hvem dere skal kontakte hvis dere har behov av assistanse. Ikke sant, og da det 02016, det. Så kommer man til deg. Yes. Ja. Eller 112. Eller noen av kollegene mine. Ja, ikke sant. Og dere nød, så det 112, det riktig. Dette har vært virkelig en mye større opplevelse enn jeg forutsa. Så tusen takk. Ja, bare hyggelig. Og riktig god sommer både på land og vann. Ja, takk for det. Jeg har koset meg skikkelig sammen med dere. Det har vært veldig gøy. Å, tusen takk. Don't.